Siri, Siri, Siri og Tasha, kom, kom. Helt på nedre håpet nå, og lufte oss. Det er vi. Kom, da går vi. Siri er veldig forsiktig, altså. Og ikke vært på så masse turer. Det er sosialisering på hodet her. Kan du stoppe opp og se på dama som kommer? Det er bra når jeg får sjekke ut. Vi må tange dem er uvant med. Det var ikke farlig, ser du, Siri. Nei. Det var snille ting som kom. Ja, det var bare snille ting som kom. Ja. Ja. Det er bra, sant? Ja, det går. Hei, Snukka. Føys opp igjen. Tasha må slankes litt mer. Ja.